Løse ligninger har vi drevet med masse på dette kurset, og i mange år tidligere har du også drevet med det. Det var førstegradsligninger. Nå starter vi på andregradsligninger. Denne videoen her er litt lengre enn det er vant til, og når du kjører denne her, så skal du ta det litt bit for bit, så du lærer deg alle disse tingene som står i denne her. Og det aller første vi begynner med er faktisk å gå tilbake og se litt på det vi kaller for nullgangen. Altså, hvis vi tar et tall og ganger med null, så får vi alltid null til svar. Ser det er null ganger null, det blir null. Null ganger fem er like null. Tar vi et negativt, litt stort negativt tall og ganger med null, vi får null. Null ganger et positivt tall, vi får alltid null. Altså, hvis du tar hvilket som helst tall, A, og ganger med et positivt tall, for eksempel 218 som er, hvis det skal bli like null, så er det kun en mulighet. A må da være lik null, ellers så blir ikke dette null. Og det vil da si, hvis du tar to tall, A ganger B, hvis du ganger sammen to samme tall, og det skal bli lik null, ok, det er bare dette som kan skje da. Da må A være lik null, og eller B være lik null. Så hvis en av dem er lik null, så blir det null, eller begge to er lik null, så blir dette null. På andre måter får vi ikke dette til å bli null. Og dette må du huske, for dette skal vi bruke når vi løser andregradsligninger. Så, ok, la oss sette i gang med andregradsligningene. Her har vi en andregradsligning. Legg nå merke til måten han har skrevet på. Vi har x i andre her, det som gjør at det blir andregradsligning er nettopp det. Du har x oppe i andre. Og så har vi to andre ledd, og så er det lik null på høyre siden, doble null. Vi vil ha andregradsligningen gjerne på den formen her. Disse leddene har navn. Det første leddet kaller vi for andregradsledd, fordi det er oppe i annen. Og her har vi x små på i det første, det kaller vi for førstegradsleddet. Og her har vi ingen variabel eller x, da kaller vi det for konstantleddet. Så disse her uttrykkene er viktige å huske. Og nå skal vi se litt på hvordan forskjellige sånne andregradsligninger kan se ut. Her har du en enkel andregradsligning. Og her ser vi at vi har 3x i a lik 0. Og her mangler vi dette førstegradsleddet og det konstantleddet som vi hadde på andre siden. Men fortsatt så setter vi altså alt lik 0. Her er et nytt eksempel. 4x i a minus 64 er lik 0. Vel, her mangler vi førstegradsleddet. Og her har vi x i a minus 5x er lik 0. Her mangler vi konstantleddet. Dette eksempelet her, x i a minus 5x pluss 6 er lik 0. Her har vi altså med alt. Vi kan se på enda et eksempel. La oss si du får se noe sånt nå. Her er det x i a. Ja, dette er like fullt en andregradsligning. Men du ser, her står det ikke lik 0. Men det er veldig enkelt å gjøre om dette her, slik at vi får er lik 0. Vi bruker bare all den algebraen vi kan fra før. Så vil dette her uttrykket her, den ligningen her, vil bli akkurat den samme som den ligningen her. X i an ser vi står på begge steder. Da tar vi den x-en og flytter over. Da får vi 5x minus x, som er 4x. Og vi tar minus 4 her og flytter over dit. Da blir det pluss 4. Da står vi igjen med 0 på den siden. Og dermed så har vi fått den på samme form som dette. Og det liker vi når vi skal drive med andregradsligninger. Så nå skal vi se på disse her forskjellige typene andregradsligninger som du ser her. Og så skal vi se litt hvordan vi løser disse forskjellige. Først tar vi for oss den første her. 3x i annen er lik 0. Altså vi mangler første grad av konstantleddet. Og nå skal vi tenke på hva vi starter med nullgangen. Hvis du tar ett tall og ganger med et annet tall, så er det altså bare én mulighet for å få dette til å bli lik 0. Da må den ene av de være 0. 3 er å bli 3, så den kan aldri bli 0. Men hvis du ganger den da med x i annen, så må x i annen være 0. Altså må x være lik 0 hvis denne her skal løses. Så denne her var det en veldig enkel løsning på. Så la oss da gå videre og se på neste eksempel. Denne her som manglet førstegradsledd, altså 4x i annen minus 64. Når du har slike som mangler dette førstegradsleddet, så tar vi og flytter konstantleddet over på andre siden. Og når vi løste vanlige førstegradsligninger, så likte vi aldri at det sto konstanter foran x-en vår, og det gjør vi ikke her. Den vil jeg ha bort, så vi deler på 4 på begge sider. Da får vi x i a er lik 16.
Og når vi da skal finne løsningen av dette her, ja, da tar vi i bruk kvadratroten, så tar vi kvadratroten på begge sider her. Da forsvinner den x i a, så får vi x der. Så får vi kvadratroten av 16 her. Men hvis du opphøyer roten av 16 i a, så får du 16. Det får du også hvis du tar minus roten av 16 og opphøyer i a, da får du også 16. Derfor får vi to mulige løsninger på dette her. Tar vi kvadratroten av 16, så er det lik 4. Altså vil x være lik pluss minus 4. Og vi skriver det sånn når vi løser sånn. Skriver x er lik pluss minus 4. Og når vi skal skrive opp svaret, så gjør vi sånn. X er lik 4, eller x er lik minus 4. Den der, som ser ut som en v her, den betyr eller. Så vi får altså to løsninger på en sånn annengradsligning som dette her. Og det er veldig vanlig at vi får to løsninger på en annengradsligning. La oss da se på en annengradsligning som mangler konstantleddet. Vel, igjen så må vi tenke på det vi hadde innledningsvis med denne nullgangen. Så trikset på slike er at vi faktoriserer dem. For her ser vi at vi har en x der, og så har vi en x der. Da kan vi sette x utenfor en parentes, og så får vi x minus 5 inni parentesen. Ganger vi inn x her nå, så får vi x i a minus 5x. Men igjen, hvis vi ganger sammen to tall, og skal det bli 0, så må minst ett av tallene være 0. Og da har vi ikke særlig valg her. Ok, hvis det står x ganger x minus 5, vel, hvis x er lik 0, da vil jo dette bli 0. Så det må jo være en løsning. Men vi ser her, hvis x er lik 5, da får jo 5 minus 5 som er 0. Ja, da vil også hele dette her bli 0. Så derfor så får vi to mulige løsninger. X er lik 0, eller x minus 5 er lik 0. Men x minus 5 er lik 0, det vil si at x er lik 5. Så sånn løser vi altså en sånn. Faktoriser, og den ene x'en vil da bli 0. Og den andre må jo da bli slik at dette her uttrykket her blir 0, altså i dette tilfellet sånn som dette her. Så la oss da se på det siste eksempelet. X i annen minus 5x pluss 6 er lik 0. Vel, de løsningene vi har sett frem til nå, kunne du med bruk av fantasi og algebra løse med det du har lært før. Men en sånn som dette her er ikke alltid like lett å lese med det du kan. Løse med det du kan fra før. Noen kan vi klare å få til på, men de fleste klarer vi det rett og slett ikke. Så vi skal nå se litt på oppbyggingen av denne her, og se litt generelt hvordan man ser på slike. Vi skriver de ofte på det sånn for å få en sånn generell form på hvordan en annengradsligning skrives på. Ax i annen pluss bx pluss c. Her er a et hvilket som helst tall. Ikke 0 da, for da forsvinner jo annengradsleddet, men hvilket som helst tall ellers. B kan være en hvilket som helst tall, og C kan være hvilket som helst tall. Og løsningen på en sånn, da har vi en bestemt formel, og den formelen ser slik ut. Her er det en god del bokstaver. Du ser det står B her, men den B'en der, det er den B'en som står der. Den A'en her er den A'en som står der. Og den C'en der er den C'en som står der, og den A'en her er den A'en, samme A'en som står der. Denne her blir du nok nødt til å pugge. Hvordan man kommer frem til denne formelen her, den kan du lese om i læreboka, eller snakke med læreren din om, så får du høre hvordan du kommer frem til den. Men denne her er så standard i matematikken at denne her, alle som driver matematikk, de kan denne her, så denne her må du bare lære deg. Og nå skal vi se hvordan vi bruker disse to her i praksis. Altså, dette uttrykket løses slik. Dette pugger vi altså. Da setter vi i gang. Vi skal også være på den formen her, og så ser vi da, når vi da får en ligning slik, x i a minus 5x pluss 6 er lik 0. Vi ser at den er nå på den formen der. Og da kan det være lurt i begynnelsen, når du trener på dette, så kan du skrive opp a er lik, og a er i dette tilfellet lik 1. Se, det står ikke noe foran denne, men da står det alltid en 1 ganger x i a her, altså a er 1. B ser vi, den er her minus 5, og C er 6, så skriver vi opp det sånn. Og hvis du ser på en sånn ligning som denne her, så vil jo A være 2,
B være 2, og C er minus 12. Her kom det med litt sånn uvante tall kanskje å se på, men allikevel akkurat det samme. Her står det minus eksamen. Ja, det betyr at det må være minus 1 som er A, som står foran her, ikke sant? En annen der. Og her står det kvadratroten av 6. Ja, da er B så enkelt som kvadratroten av 6. Da står det minus en halv. Ja, da er C lik minus en halv. Så bare lær deg opp til det og få satt hva A er lik, B er lik, C er lik. Det er det første vi må få trent på dette. Når vi da har gjort det, så er vi i stand til å løse sånne ligninger hvis vi klarer å få omsatt dette. Vi ser på denne her igjen. X i annen minus 5x pluss 6 er lik 0. Vel, A er altså lik 1, B er lik minus 5, C er lik 6. Og vi henter fram da denne formen. Og da er det bare å sette inn, og gjør vi det, så var det altså B minus 5. Ja, da får vi minus minus 5 pluss minus kvadratroten av B i annen. Det blir jo da minus 5 i A, minus 4 ganger A ganger C, 4 ganger A som er 1 ganger C som er 6. Delt på 2 ganger A, det vil altså 2 ganger E. Ok, da har vi fått inn et uttrykk her. Og da er det bare å begynne å regne i vei på dette. Da blir jo dette her minus minus 5, det blir jo 5. Pluss minus 5 i, minus 5 i annen er 25. 4 ganger 1 ganger 6 er 24. For kvadratroten av 25 minus 24, 2 ganger 1, det er 2. Og regner vi videre da, så får vi altså 5 pluss minus roten av 1, siden dette var lik 1, delt på 2. Og roten av 1 er jo 1, så vi får 5 pluss minus 1 delt på 2. Og når vi da regner sånne oppgaver som dette, så regner vi fram hit, så stopper vi litt der nå, for nå skal vi begynne å notere litt annerledes. Vi tar for oss nå, du ser det er pluss minus, og da tar vi først tar den ene x-en, og setter lik 5 pluss 1, altså vi dropper minustegnet. 5 pluss 1 delt på 2, 5 pluss 1 er 6, vi får 6 delt på 2, og 6 delt på 2 er 3. Men vi må også regne med minustegnet, og da gjør vi slik, setter dette eller-tegnet her igjen. X er lik, ja, da får vi 5 minus 1 delt på 2, 5 minus 1 er 4, 4 delt på 2 er 2. Så løsningen på denne ligningen her blir x er lik 3 eller x er lik 2. Det var altså bare å få satt på plass A, B og C her. Hva som var A, B og C i denne her ligningen. Fram formelen, som vi altså må pugge. Så setter vi bare inn i formelen, og så regner vi i vei og kommer fram til to løsninger på denne her. Ok, la oss bare se på et eksempel til. Minus 6 i annen, minus 6, 6, minus 9. Vel, da finner vi ut hva A, B og C er. Så minus 1, og B er minus 6, og C er minus 9. Fram med formelen, som vi kan utenat. Så vi setter inn. I dette tilfellet da får vi minus minus 6 pluss minus roten av minus 6 i annen minus 4 ganger minus 1 ganger minus 9 delt på 2 ganger minus 1. Ok. Her blir det forsvinner minusen igjen. Vi får 6. Dette blir 36. Og dette her blir også 36. Vi får 36 minus 36 under rottegnet og minus 2 under. Men dette blir jo 0. Så her får vi 6 pluss minus roten av 0. Og roten av 0 er og blir 0 det også. Så da forsvinner hele dette. Vi får altså 6 delt på minus 2, og det er lik minus 3. Så her er svaret x er lik minus 3, og legg merke til vi får bare én løsning på denne her. Så det kan skje. Vi kan få to løsninger som vi fikk på forrige ligning vi sjekka. Og her får vi én løsning på denne ligningen. Så la oss da se på et siste eksempel. Hvis vi har en ligning som ser sånn ut, x i annen pluss x pluss 1 er lik 0. På nytt setter vi hva A og B og C er lik. A er lik 1, B er lik 1 og C er lik 1. Fram med formelen, og vi setter inn i formelen. Da får vi her minus 1 pluss minus roten av 1 i annen minus 4 ganger 1 ganger 1. Tenk på 2 ganger 1. Dette blir lik. Ja, da er det en liten feil her. Det skal stå en minus foran den der ene der. Men det er ikke så farlig, for
Den her kan ikke komme så mye videre på likevel. Her er det nemlig nå minus 3 under rottegnet. Og får du negativt tall under rottegnet, ok, da går det ikke når vi driver og opererer med disse reelle tallene. For det tallet, det finnes ikke i de reelle tallene. Og dermed så er det ingen løsning på denne her ligningen her. Så det kan være et svar iblant. Ingen løsning. Andregradsligninger kan altså ha to løsninger, eller én løsning, eller ingen løsning. Ok, nå har vi gått igjennom hvordan vi løser sånne ligninger som dette her er. Gå gjerne igjennom videoen noen runder til, og vend deg altså til prosedyren. Finn ut A, B og C. Fram med formelen, sett inn og regn ut, og så finner vi ut av det. Lykke til!